Vi kan spore tilbake til 1945, til Arthur Smith. Han lagde ikke Farboogie i 1945, som liksom liksom klassikeren på gitar. Shadows har gjort sin versjon som heter Shadoogie. Og selvfølgelig har jo Clifton sin versjon av Shadoogie igjen, og den tror jeg vi får til beste nå. Clifton Step på Radio Øst.